Hei på deg, jeg heter Magnus Nord. I denne videoen skal jeg vise deg hvordan du bruker Adobe Premiere Rush. Dette en enkel programvare som du kan installere på datamaskinen din. Du kan installere den på iPaden din, eller du kan installere den på smarttelefonen din. Det helt opp til deg. Det finns i en gratis versjon som vi bruker i forhold til studenter og elever slik at de slipper å koble seg opp mot internett, og da har vi varetatt GDPR. Og du kan også bruke den i en betalingsversjon. Nå skal jeg vise deg hvordan du bruker denne på en relativt enkel måte. Jeg har installert programvaren på min PC som jeg viser dette her på. Nå skal jeg gå opp, og så skal jeg gå inn på opprett et nytt prosjekt. Så jeg klikker her på opprett nytt prosjekt. Da må jeg gå ned i venstre hjørne, og så må jeg gi prosjektet mitt et navn. Jeg skriver inn prosjektnavnet og trykker enter. Når vi først nede i venstre hjørne, så vil jeg henlede oppmerksomheten til denne her, synkronisering med Creative Cloud. Dette en tjeneste som koster penger, og den problematisk å bruke i forhold til elever i forhold til personvern, så den velger jeg å ikke ha haka i dette tilfellet. Og den her, haker vi av den, så kopierer vi filene over på det stedet der videokatalogen lokalisert. Så vil jeg også vise deg dette tannhjulet, fordi at dette en programvare for å lage video i sosiale medier. Så for eksempel skal du lage noe på TikTok eller Snapchat, så kunne du valgt 16:9. Skulle du vært på Instagram, så kunne du valgt 1:1. Jeg velger automatisk her å velge 16:9. Ellers så vil det første videoklippet du importerer bestemme hvilket oppsett videoen din vil få. Jeg velger å ikke haka noen av disse alternativene her, og trykker OK. Adobe Premiere Rush, eller bare Rush som jeg kommer til å si i resten av disse videoene, i utgangspunktet et tomt skall som behandler videoklipp du allerede har spilt inn. Så du kan importere de klippene du har inn i denne tjenesten. Jeg skal vise deg nå hvordan du kan spille inn et klipp og hente det inn i tjenesten. Jeg velger å bruke kamera-appen. Kamera-appen finner du i Windows 10 og 11. Du bare skriver kamera, og så åpner du kamera-appen. Når du kommer inn i den tjenesten, så har du muligheten mellom å ta stillbilder eller video. Og nå skal jeg spille inn en liten video der jeg skal lage en såkalt talking head-video, der jeg spiller inn en informasjon i starten av videoprosjektet mitt. Jeg trykker det her borte for record. Velkommen til denne filmen der jeg skal vise at jeg klarer videoredigering, og jeg har valgt å bruke videoredigeringsverktøyet Rush. Dette fordi at det gratis til mitt bruk, og da vil si at da kan jeg også bruke det sammen med mine elever. I denne videoen skal jeg først vise deg en tryllekunst, og etter jeg har spilt inn denne tryllekunsten, så skal jeg vise deg litt rundt på jobben min, nemlig på Høgskolen i Østfold. Så trykker jeg for å avslutte opptaket. Nå finnes det mange måter å finne de bildene. Jeg skal vise deg den jeg liker best. Det nå også dobbeltklikke på det bildet som ligger nede i høyre hjørne. Da kommer jeg opp. Da kan jeg få se på videoen hvis jeg vil. Velkommen! Det jeg vil i stedet, det at jeg går her opp på disse tre prikkene, og så trykker jeg på åpne mappe. Da får jeg opp mappen med alle videoene jeg har spilt inn. Jeg klikker da på den siste jeg har spilt inn, tar Ctrl-C for å kopiere den, og så beveger jeg meg over til det stedet der jeg ønsker å lagre denne videoen. Jeg limer inn den på dette stedet, ved å trykke Ctrl-V. Og nå kan jeg godt gi den et nytt navn, jeg kaller den her for intro. Og så går jeg inn på denne måten. Ok, da har jeg videoene mine på plass, tilbake til Adobe Rush. Og da får jeg vise frem de mediefilene som ligger i denne mappa. Jeg kan nå klikke på de forskjellige videoklippene, og de vil bli importert. Det skal jeg derimot gjøre etterpå, så foreløpig velger jeg bare å importere denne her. Og da går jeg etter å ha valgt intro-video, så går jeg ned høyre hjørne, og så trykker jeg på opprett. Da går det litt tid, og så får jeg dette grensesnittet her, som Rush. Det som nå, jeg trykker her for å se play.
Velkommen til denne filmen der jeg skal vise. Det du ser da jo at den går bortover her, samtidig som jeg får en avspillingsviser her nede som viser, og hvis du ser nederst her, så ser jeg også lydkurvene i forhold til det jeg har spilt inn. Her har jeg muligheter til å dra litt innover i filmen. Dere ser jo at lyden begynner her nede, så jeg kan begynne der akkurat når jeg starter lyden. Det en enkel måte å trimme start og slutt på et videoklipp, og rett og slett bare med å dra på denne måten. Så kan jeg gå tilbake, og så kan jeg se hvordan det vil høres ut. Velkommen til... Og det akkurat der jeg starter med å si velkommen. Ok, da har jeg lagt på en video. Nå skal jeg vise deg hvordan du skal kunne legge på tekst. I Rush kan du legge på tekst oppe på grafikk, det vil si bilder eller mediefiler. Du kan ikke legge inn en ren tekstslide i starten av videoen. Det liker jeg å gjøre. Jeg har funnet en workaround på det, og det ved å legge til et bilde og legge teksten oppe på den. Så da skal jeg hente inn et bilde i videoredigeringsprogrammet. Da går jeg opp på denne plussen oppe til venstre. Så går jeg på dine medier, og så velger jeg å bla meg fram til der jeg har et bilde liggende. Jeg synes det var koselig å trykke her på legg til og få inn et bilde av seksjonen min. Fagmiljø for IKT og læring på Høgskolen i Østfold. Den la seg sist, men nå drar jeg den rett og slett bare først. Og så går jeg her på denne scrollelinjen slik at jeg ser den her nede. Så må jeg bestemme hvor lang tid dette bildet skal vises. Her ser du sekundene, og jeg drar nå den ut slik at dette bildet vil vises i 5 sekunder. Og jeg scroller meg tilbake igjen, og nå skal jeg legge på litt tekst oppe på dette bildet. Og da kan jeg enten trykke her borte på denne T-en, eller jeg kan gå og trykke på plussen til venstre igjen og velge grafikk. Da det viktig å vite at nå prøver Rush å selge deg betalingsversjonen. Så alle de kule tingene som har en stjerne på seg, det får du dessverre ikke brukt. Så hvis jeg for eksempel nå legger på, finner denne fine regnbuen for eksempel, enten så dobbeltklikker jeg på den, eller så klikker jeg på den en gang og trykker på legg til, så kommer den inn, og da har jeg muligheten til å skrive noe annet. Og da dobbeltklikker jeg meg inn her, og så skriver jeg inn det jeg vil, for eksempel videoredigering. Og så klikker jeg et annet sted, og så har jeg muligheten til å dra den ned slik at jeg får med ansiktene til alle som på bildet. Også her kan jeg nå dra denne teksten slik at den tilpasset og vises akkurat like lenge som bildet vises i 5 sekunder. Så hvis jeg spiller av, så spilles den av automatisk i 5 sekunder. Her kommer jo et bilde og et videoinnlegg av meg. Også her kan jeg legge på tekst. Og da går jeg opp og bruker for eksempel denne og dobbeltklikker. Og så kommer den fram på skjermen, og jeg må dra litt inn for å kunne skrive her. Og da går jeg inn, og så skriver jeg navnet mitt. Også her velger jeg å klikke på den, og flytte den litt lengre ned på skjermen. Jeg kan også bytte farge, som du ser så var det ikke blå helt det ideelle akkurat her. Da går jeg bort på denne T-en her borte. Da får jeg veldig mange forskjellige valg. Jeg får blant annet mulighet til å velge tekstfarge. Og da kan jeg for eksempel velge å ha gul tekstfarge, trykke her, og så trykker jeg OK. Og nå ser vi at Magnus, det ble en gul tekst. Her på tekst har vi mange muligheter i forhold til å flytte og ordne på tekst, om vi ønsker det. Du kan også legge til musikk eller kommentarstemme hvis du måtte ønske det på hvilken som helst del av videoen. Nå skal jeg vise deg at jeg kan legge på det på de 5 første sekundene. Først musikk. Da går jeg på plussen opp til venstre. Jeg går på lyder. Her det igjen veldig mye som koster penger, så la oss ta en som gratis og kort. Så jeg plasserer innsetningspunktet der jeg vil ha den, trykker på lyden. Dette her en flute, og da trykker jeg på legg til. Og da kan vi høre på hvordan det høres ut. Og den var jo ikke den så veldig lang. Hadde den vært veldig lang, så kunne du kutte den inn til den lengden du måtte ønske, hvis du ikke ville ha. Men i stedet så skal jeg nå vise deg en annen spennende ting. Jeg drar igjen innsetningspunktet til starten, og så sier jeg pluss, og så det voiceover.
Her kan elevene legge på sine egne kommentarer på videoklipp eller på bilder. Vi skal gjøre det på et bilde, og det skal vare like langt som bildet i 5 sekunder. Jeg trykker da på voiceover. Hvis du titter her nede, så fikk jeg nå en ta opp-knapp, en record-knapp. Så når jeg trykker på den, så vil den telle ned, og så leser jeg inn kommentaren, og så stopper jeg den igjen. Ok, jeg skal gjøre på å la den gå litt for langt, så jeg skal vise deg hvordan jeg klipper vekk. Velkommen til min video om videoredigering på Høgskolen I Østfold. Velkommen til denne filmen. Og den ble jo litt lang, fordi at nå begynte jeg å snakke over I hverandre. La oss høre hvordan det høres ut. Dette blir grotete. På Høgskolen I Østfold. Velkommen til denne filmen. Og da blir det bare sur. Så det jeg skal gjøre nå, nå drar jeg den tilbake. Sånn at det blir bare den delen. Jeg ser på lydkurven at det vil sannsynligvis bli bra. La oss høre. Til min video om videoredigering. Og der har jeg lagt på et lydklipp.